Ok, men da skulle alt være klart. Vi går inn og henter den intetanende sjel som skal være hedersgjest her i kveld. Wilhelm Trygg, er han her i salen? Kan ikke du komme opp her til oss her? Kom da, Wilhelm. Velkommen. Nå er du på TV. Alt du sier nå vil bli tolket i beste mening. Vær klar over det. Og vi lurer på, kunne du tenke deg å bli med oss ned på Aker Brygge og være hedersgjesten vår i kveld som representant for Aker-arbeiderne? Jo, takk for det. Da er vi, Wilhelm og jeg. Wilhelm og jeg. Vi setter da kursen mot Aker Brygge og er tilbake derfra om noen minutter. Aker Brygge, en ny bydel i hovedstaden og et nytt tilbud til hele landet. Aker Brygge, Aker Brygge, Aker Brygge, Aker Brygge, Aker Brygge, Aker Brygge, Wenche Myhre. Dette er Wilhelm Trygg. Men du har vært klinker her i alle disse årene. Ja, det vil si jeg har hatt to yrker. Vi hadde klinking, og så hadde vi et annet yrke som heter dykking. Det var jo dykking, det er ikke mange som vet. Nei, men det kan du fortelle litt senere. Ja, dykking, dykking. Dykking. Nå teller jeg tre, og så dukker dere, så skal jeg se hvem som holder pusten lengst under vannet. Og jeg telte en, to, tre, og dermed så dukket disse dummingene, vet du, og jeg stakk ut på veien og tok sykkel. Er du på plass, Paul? Jeg er her oppe, Tore. Det er et rent helvete å jobbe her. Men nå skal jeg gå bort, og skal jeg sette meg hos en dame. Velkommen, velkommen til oss, Anette. Ikke verst, hvordan kom du deg hjem? Ja, men du, liker du jazz? Ja, jeg elsker jazz. Det vil jeg jo. Da skal vi ha litt jazz, tror jeg. Men dere, si meg en ting. Hvis dere skulle si i kor en norsk artist, og nå tar jeg en sjanse, altså, for jeg har ikke snakket om det etterpå. Si i kor nå, når jeg har telt til tre, en norsk artist som dere kunne tenke dere å ønske dere her i kveld. Nå teller jeg. En, to, tre. Wenche Myhre. Wenche Myhre. Wenche Myhre. Her er det fint, sa du. Fire vegger, fred og ro. Forelsket som jeg var, men da vi var vel i hus. Dykking. Ja, Wenche, går du ned i vekt? Eller? Ja, det gjør jeg. Men kom og la oss starte forfra, vi kan kysse ned. Takk skal du ha. Nå skal du skal opp, ha et nummer til med oss, du, men du skal ut og skifte. Så. Men da blir jeg med deg så, ut når du skifter. Ja, det. Vi begynner forfra. Vi er 26 damer som pumper tre ganger i uka, mens jeg stod på huet med et kokt eple i kjeften. Det er et rent helvete å jobbe her. Er dere klare? Men kom og la oss starte forfra.